Hallo, folkens! Hjertelig godt bak den sprittende videoen. I dag, folkens, skal har jeg noe I dag har jeg noe flott å fortelle dere. I dag skal jeg fortelle noe fint og flott. Kjempeflott. Jeg skal på Digital X, som i Stavanger. Pam! I Stavanger Forum. Det kommer til å bli utrolig kult. Jeg blir invitert til å komme nedover, og hvorfor ikke? Så jeg sa ja, selvfølgelig kommer jeg nedover. Herregud, jeg skulle bare mangle. Så, hva egentlig Digital X? Jo, Digital X et LAN slash dataarrangement slash e-sport slash awesome i Stavanger. Og det er første året de arrangerer det, og det kommer til å bli kult, det kommer til å bli CSGO, det skal være andre e-sport-turneringer, cosplay skal det være. La oss bare skrive det om hva som skal være der. La oss gjøre det på direkten nå, live og direkte. Her, e-sport, boom! Cosplay, boom! Noe mer? Nå ble jeg faktisk litt usikker. Skal vi se her. Det skal være Expo. Så da må jeg skrive det opp. Boom! Noe mer som er verdt å dra dit for. Det skal være LAN. Har vi skrevet det? Har vi skrevet LAN? Nei, vi må skrive LAN. Boom! Ok, enda mer da. Underholdning. Ja, da kan vi skrive streaming area. Noe mer. Ja, han her som sitter borti her. Han her. Ja, han skal dit, han også. Så jeg håper det at du skal dit, du også. Hvis ikke, kjøp deg billett. Det er en del billetter igjen. Det kommer til å bli kult, det kommer til å bli artig. Hvis du ikke har lyst til å være ute, litt rist på hytta, så bare lyst til å sitte inne og game og nerde. Hvorfor ikke? Og hvis du ikke bor så langt under Stavanger, ta turen dit. Så ses vi der. Jeg skal streame derifra. Det er masse andre YouTuberer av streamer som skal dit. Det kommer sikkert på digitalx.no. Så det må dere besøke. Forresten, la oss bare slenge det inn der med en gang. Gjør det med en gang. Sånn, boom! Digitalx.no. Jeg er så fantastisk flink på å gjøre videoer live og direkte. Denne videoen blir gjort in one take, uten redigering. Fordi at, hvorfor ikke? Hallo? Uansett! Vi snakkes. Håper du har en fin dag. Nå har jeg gjort sånn her utrolig mye. Skal jeg bare fortsette med det? Yes! Du! Ja, ok, greit. Jeg skal slutte nå. Men uansett, jeg håper dere skal på Digital X. Klør skjegget mitt. Kanskje jeg skal barbere meg for jeg skal det eller ikke. Sparte helskjegg til Digital X eller ikke? Nei, tror ikke det. Kanskje jeg skal farge skjegget hvis det blir langt nok. Tror jeg. Men uansett, jeg tror det kommer til å bli kjempekul. I tillegg så skal det være også King of Nordic på Digital X. Og det er en sånn CSGO-greie. Greie, best av et eller annet i CSGO. Jeg burde egentlig vite hva det er, men jeg skal ikke snakke om det nå. Dere har sikkert hørt om det. Så, det er vel det. Det var det jeg skulle si i dag. Så dere må dra dit. Det blir artig. Og så skal det være masse e-sport-produksjoner. Det skal være streaming av e-sport-greier og alt det. Kanskje jeg skal snike meg inn og spørre meg for å kommentere litt da. Hvis dere er på Digital X ser det her, så gleder jeg meg til å møte dere. Jeg gleder meg til å møte alle sammen. Ha en fin dag videre. Jeg streamer i dag klokka 18.00 på twitch.tv/nerex. Hvis dere ikke vet hvor dere finner det, så la meg bare slenge det inn her. HTTP sånn twitch.tv/nerex. Vi ses. Ha en fin dag videre. And snakkes. En gang til. Snakkes.